Ja, da er det norsk time igjen. Herre time har jeg tenkt at vi skal snakke og skrive etter hvert om et tema som helt sikkert opptar dere ganske mye. Jeg driver jo og leser litt i denne lokalavisa våres. Og der står det virkelig med mye negativt om råning. Skjerpe vaktholdet i Teltburgata. Lensmann Knut Røsta sier at de har mottatt flere klager på råning fra dette området. Han har varslet nattpatruljen om at de skal ha området under oppsikt. Nå lurer jeg litt på hva dere mener om dette rånefenomenet. De skulle hatt samme reglene dem som vanlig hus med når de skårer stille sånn om kveldene. De ferier jo tross alt rundt i Bodøfelt og spiller så. Ja. Så de som klager, de er jo som regel fra ørene og fra sentrummur rett opp med gata. Det er jo litt deres feil da, hvor de bosetter seg. Det er jo virre i råningen i 30 år. Hvorfor råner de? Råning er ganske sosialt da. Vi fanns ikke i bil da, som vanligst. Ja, det er jo sosialt. Men vi har noe for at da. Vi er sikkert ikke noe mye råd. Ja, kanskje det. Kanskje det er mangel på fritidsaktiviteter. Det er litt for mye satser på fotball og sånn nede på hverdagen. Litt for mye? Ja, de forventer jo nesten at hver en unge skal for å renne til Nike og Adidas og sparske læreball nede på kunstgrasen. Da skal vi gå i gang med det som egentlig er hensikten med denne timen her. Det er at dere skal skrive en type faktatekst, eller en argumenterende tekst om råning. Bakgrunnen for denne oppgaven om råning, det var at elevene skulle begynne å skrive noen argumenterende tekster, tenkte jeg. Og da tenkte jeg at råning var jo sikkert et tema som de her elevene hadde en del kunnskap om. Den største utfordringen min som norsklærer på yrkesfag, det er vel kanskje å tilpasse undervisningen min til noe som, til tema som interesserer dem. Det er vel kanskje den største utfordringen. Og om akkurat dette skal la seg gjøre hele tiden, at det er som å tilpasse min norskundervisning for at jeg er på yrkesfag, det er vel et åpent spørsmål, tror jeg, uten fasitsvar. Er det noe annet kjennetegn du kommer på? Fortsetter for at det er en eldre Volvo. Nei. Skal det være mest mulig senka, da? Senka, ja. Ja, det må du ha med. Så kan du sjekke opp de her rødstrekene din. Det er sånn, ja. Da er det som regel en ordfeil. Ja. Mm. Så kan du også tenke over om du skriver det her som et leserinnlegg til Verdalingen, eller om det er rett og slett en informerende tekst, da. Jeg ble kanskje mest imponert over at de klarte å produsere så mye tekst, og at de fikk fram både det positive og det litt negative om det her fenomenet som de har skrevet om. Før vi pakker sammen, så har det vært så artig å få hørt at dere leser de her tekstene som dere har skrevet. Terje! Det finnes mye både negativt og positivt om råning. Kan starte med det positive. Råning er sosialt. Det er en hobby for mange. De har faktisk noe å gjøre når de kjører rundt. De mekker jo også på bilene sine og fikser. Er ikke bare kjøring frem og tilbake. Men en del negativ er det jo også. Kanskje ikke i rånernes øyne, men for de som blir forstyrret av både kjøring og musikkspillingen. Kjempebra, Terje. Da kan du sette. Ja, da er norsktima her kommet mot slutten. Ta og skriv ferdig de her tekstene til neste norsktim, og last dem opp på It's Learning.